Ja, det dere nettopp nå så var faktisk alt jeg klarte å redde av den første vinterturen til Blefjell i februar. Så nå jeg i gang med min andre tur. Den filmet 14 dager senere, og i et litt annet sted i landet. Håper dere liker filmen. Er vi på tur igjen. Dette er min andre vintertur med telting siden jeg var i militæret. Det området som jeg er inne i nå, så er det ikke lov med droner. Så det blir ingen droneshots den gangen her. Men jeg tenkte kanskje jeg skulle vise hva jeg har, hva slags utstyr jeg har investert i. Kjøpt stort sett alt sammen på salg. Og stort sett ingenting har vært under 40% salg på, foruten skipakken som var 25% rabatt på. Og skia, det er rett og slett par Nansen fra Åsnes. De har funket kjempebra med felle. Jeg kjører Kongsvold stava. De er vel det eneste jeg har noe å utsette på, egentlig. For den teleskopvarianten der, den er for dårlig. Så det irriterer meg. Spade må man ha med på tur. Teltet er foreløpig svært fornøyd med. Det er godt med barduneringer. Det er typ 10 bardunpunkt. En i hver ende. Og så 4 på hver side bortover. Så det funker veldig, veldig bra. God ventilasjon. 4 stenger. Det er 2 innganger i NN, og så en inngang her på den siden her. Jeg kjører en jerventyduk variant fra Dovrefjellene heter det, fra magasinet faktisk. I bunn er bedding fra Sydvang. Det er en kjempebillig sånn her underlag fra Sydvang det også. Eller Urberg kanskje. Expad. Og så er det et Reinskinn fra en kalv. Den ble så kort at den har
bytte til en større en, og så en rabpose. Så det er på en måte sleeping setupen. Slappe av, kose seg, høre med en tabb med en serie og en film, og spise litt sjokkis, drikke kakao. Rett og slett en nydelig morgen. Frost på trærne. Og klokka har faktisk blitt 10. Litt kondens på teltet den gangen her. Det har vært jævlig høy luftfuktighet, tror jeg. For det har vært grisekaldt i natt. Til å begynne med så kledde jeg meg faktisk helt ned i bokseren og sovna med det, men våkna på natta og at det bare gikk mellom marg og ben. Så, ja, en nydelig, helt vindstille. Sola står på himmelen. Smeltevann til termos. Flaske. Spise litt frokost, så er det vel egentlig bare å spenne på seg skia vel, og så få seg en fin dagstur.
Nå er jeg super stoked. Det vi ser her er spor av reinsdyr. Og ja, de har seinfart området etter mat. Det er urin og avføring etter de. Og jeg er rimelig sikker på at oppå kanten her så ser jeg flokken. Jeg ser den ikke med den objektivet her, men satt på tela i stad, og der oppe er det altså en reinsdyrflokk. Så jeg tror jeg skal prøve å komme meg litt nærmere, se om jeg får tatt noen bilder.